I 2015 var vi en vennegjeng som skulle samles for å be for landet, og plutselig kom en så sterk lengsel over meg etter å samle hele landet innenfor Gud. Samtidig kom ordene One Thing Europe. One Thing handler om å forberede kirken på at Jesus kommer tilbake, og på å reise opp Guds folk for en tid som denne. Ikke mange uker etter, på Nasjonal bønnekonferanse i 2016, fikk jeg 2 pappesker og en beskjed om at dette er en visjon som er viktig for landet. Den ene esken var full av penger, den andre var fra en person som hadde fått beskjed av Gud om å kjøpe en brudekjole og ta med på dette møtet. Hun ga den til meg. Dette ble en bekreftelse på å gjøre bruden klar for brudgommen, eller med andre ord, menigheten forberedt på Jesus. Disse pengene var med på å sende familien vår til USA, nærmere bestemt International House of Prayer i Kansas City, hvor One Thing-konferansene holdes. Vi ble satt i kontakt med Wes Hall, en engelsk mann med kall til å se vekkelse i Europa. Han hadde fått en profeti om at han skulle bli koblet med vikingene. Nå så han dette skje foran øynene sine. Han koblet oss med Mike Bickle, grunnlegger av IHOP, som ga sitt ja til å gjøre One Thing i Europa. Noen måneder senere, på vei til et bønnemøte på Hamar, utbrøt jeg spontant i bilen: det er noe med vikingskipet jeg ikke klarer å legge bort. Fremme på møtet kom en dame bort til meg og sa at hun hadde et ord fra Gud til meg. Ordet var vikingskipet. På samme møte var det en mann som opplevde at han skulle sende meg en mail med en profeti om landet. Jeg åpnet den, og innledningen lød: vikingene er klare. Til slutt, i det jeg forlot rommet, så jeg at ved utgangen hang det et bilde på veggen av vikingskipet. I tiden som fulgte opplevde vi at visjonen var som et frø som var plantet, men den trengte tid for å vokse opp. I denne tiden ropte jeg til Gud: hvorfor skal vi gjøre dette? I bønn så jeg at jeg laget en sti opp til en fjelltopp. Der oppe var det en hvete som lå klar med ved. Å tenne slike hveter handlet tidligere om å varsle folket, kalle de sammen til å forberedes og ruste opp i møte med kommende fare. En natt hadde jeg en drøm hvor jeg så en kristen festival full av folk, men blottet for Guds kraft. Det var fokus på salg og kjøp, og ungdommene var bundet av avhengighet og forvirring. I drømmen gråt jeg i fortvilelse inn mot skjorta til Anders Skarpsno, så våknet jeg av stemmen til Håkon Fagervik på rungende nordnorsk. Dette kan bare skje gjennom bønn og faste, men da vil jeg gjøre det. For at den unge generasjonen skal bli grepet av Guds kjærlighet og bli sanne etterfølgere av Jesus, må vi ta vårt ansvar i bønn og faste. Vi opplevde at Norge trenger å forberedes for det Gud vil gjøre, særlig gjennom å kalle generasjonene til å stå sammen i bønn og faste, men også gjennom å forkynne den første kjærligheten til Jesus og omvendelse fra sløvhet og kompromiss. Dette ble til en reise nord, sør, øst, vest og midt i Norge under banneret Rydd vei. Et bilde vi har hatt med oss er av et stort skip, og så er det mange små båter som går ut fra det store skipet. Norge har en gang vært verdens mest misjonssendende land per innbygger. Vi var vikinger med frimodighet og tiltak. Vi er ikke kalt til å være brutale og ødelegge, men vi er kalt til å reise til nasjonene, og til å rive til oss Guds rike med makt. Vi skal ikke sitte tilbake under jantelovens «Hvem tror du at du er?». Det er tid for å finne tilbake til vår sanne identitet. Guds menighet trenger å være våken, reise seg i lys og kraft, og så bevege seg med Gud i det han leder oss til. Vi tror at når dette skjer i Norge, vil det være med på å tenne gnisten som vil fyre opp hele Europa. Derfor samles vi nå i et opp-ned vikingskip, for å huske hva Gud sier om oss, og for å reise til verdens ende med han. Bli med du også.